Olavsfestdagene er i gang her i Roma, og første post på programmet er det årlige seminaret. Årets tema er musikk. Musikkprofessor Geir Olve Skeie underholder deltakerne på lørdagens seminar. Han er også nevrolog og holdt et foredrag med titlen «Musikk, medisin for hjernen». Musikk aktiviserer hele hjernen på en helt spesiell måte. Du må bruke absolutt hele hjernen for å tolke og oppfatte musikk. Musikken blir på en måte skapt i hjernen. Og da å drive med musikk over tid, da kan det også forandre hjernen vår på en måte. Musikk har en egen evne til å drive såkalte nevroplastiske prosesser, altså å endre hjernen da, på en måte. En fullsatt sal i krypten i det engelske kollegium her i Roma fikk ny kunnskap og svar på mange spørsmål. Blant annet dette. Hvor viktig er musikk for oss mennesker? Det er viktig for veldig mange, og jeg tror kanskje for mange så er det viktigere enn de tror. Altså det har en... For mange så har det veldig mye med identitet å gjøre, og da å drive med musikk gir jo en glede for veldig mange, men det varierer jo selvfølgelig fra person til person, men musikken sitter nok veldig sånn djupt i genene våre på en måte. De fleste har en sånn glede av musikk, og ja. Professor Geir Olve Skeie har vært en av initiativtakerne til de såkalte demenskorene som har fått stor oppmerksomhet og gitt et bedre liv for tusener av mennesker. Jeg synes jo det er veldig gledelig da. Det er nok sånn at veldig mange har glede av å være med i et sånt kor, både det sosiale, men da å drive med musikk, for hvis de begynner relativt tidlig, så kan det, ser det i hvert fall ut på våre foreløpige data, at det kan forsinke utviklingen av demens. Så jeg tror det er en veldig god og lystbetont aktivitet som også kan aktivisere de pårørende på en god måte. Dagens seminar er første post på det 3 dager lange programmet for Olavsfestdagene her i Roma. Et årlig arrangement til minne om Olav den Helliges dåp. Interessen har vært stor, og det har kommet påmeldinger helt til de siste ukene før Olavsdagen gikk av stabel. Så vi er vel en skott og vel rundt 70 deltakere på selve disse Olavsdagene. Og så forventer vi at kirken kommer til å være full på mandag 16. oktober under selve Olavsmessen. Så dette er et arrangement som kommer til å fortsette? Det håper jeg at det kommer til å gjøre i mange år fremover. Det er i hvert fall et stor interesse for det. Og nå har vi også hilst på paven i dag, som er opptatt av det ekumeniske og hvor viktig ekumenikk er. Og vi håper at disse Olavsdagene også er med på å styrke det ekumeniske klima og samarbeidet mellom norske kirker og den katolske kirke, for eksempel. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.